Hallo og velkommen tilbake, folkens, til en annen Spreidal sitt hus. Vi har tenkt å prøve å spille Let's Play Gangster Life The Jailbreak fra freeonlinegames.com. Og nå tenker jo jeg, Anders Breidal, at dette kommer til å være virkelig ghetto-mentalitet, og nå håper vi bare på at det virkelig, ja, lever opp til forventningene. New game, folkens. Empty. Vi heter selvfølgelig... Nei, vi heter The Big. Vi. Criminals break out from jail. Police most wanted. Ja. Og det står loading der, tror jeg. Ja, ja, ja. Så Anders Breidal er jagge meg tilbake. Med en lånt datamaskin. Eller Mac, som heter på fagspråket. Som jeg ikke liker i det hele tatt. Jeg hater Mac. Det er virkelig... Åja, oh, der ja. Sorry, folkens. Free mode, mission mode. Skal vi se. En rød bil. En gul bil. Jeg må nesten innrømme at dette ikke var så intenst som jeg trodde. Nå trodde jo jeg at vi skulle få litt sånn GT-aktig og sånn der, yo, Nico Bellic og hele pakka. Men der har vi to homeboys som går ut da. Som begge har blå bukser på. Og du vet hva blå bukser betyr? Det betyr trøbbel. Så... Ja. Hvorfor filmer de den lilla bilen? Det er ikke så imponerende. Ja, så hva... Ah, skal ikke etterligne, skal vi se. Yo, fool! Why do you have to park so close? I told you not to mess with me, man! Why did you trip for dog? We have to make sure we pick up Master G after he be released today. So just chill, right? Jeg er ikke så flink til å... Ja, ha sånne historiestemmer, men vi kan jo se da. Kanskje jeg kan late som jeg er litt sånn Bjarne Breidal det hele pakka. Så vi får se. Kanskje han... Right, man. I think... He's gonna be released in about a few minutes. Yeah, he's gonna be real proud when he sees what we done with our hood. Ja, du kan jo påse. Oi, der kommer de jagge med en eksplosjon, ja. What the hell was that? What you had for breakfast, dog? Å, helle måned, disse vitsene her er veldig tørre. That weren't me, man. I think something going down inside. Er det oss da, eller hva? Come on, Big B, we got to be quick. Men hvem var den store B? Oi, er det meg? Ja, og vi trenger å finne noen hjul. Vi må komme oss langt unna her, folkens. Det sier den store B. Ja. Ja, uff, dette her var utrolig. Ja, bla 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 bla. Jeg beklager, folkens. Jeg greide virkelig ikke dette her. Dette her var... Kanskje jeg burde prøve det på forhånd og... Skrive litt manus eller noe, men... Ja, dere vet hvordan det går, folkens. Ingenting går som planlagt. Så jeg kommer i hvert fall til å ta en slurk med vin. Det er hjertelig velkommen til å bli med, folkens. Skal vi se. Nei, nå må du slutte å tulle og spille... Nei. Å, helle måned. Jeg føler meg ikke så veldig gangster. Ja, åf. Helle måned, dette her. Å, ja da! Det virker som de er ute etter meg. Ja, vi må jo kjøre forbi. Og så traff... Nei, nå må du jagge meg og slutte.
Ja, ok. Ja. Så er Anders Breidahl har... Det er liksom GTA 1-lyder i neste spill. Jeg vet ikke om det legger merke til det. Men jeg... Oi, han ble påkjørt. Men jeg, Anders Breidahl, har virkelig hatt mye å gjøre i det siste. Sånn får det noe da også være. For jeg er jo en populær gutt, selv om Bjarne Breidahl ikke tør å innrømme det da. Så jeg har virkelig hatt tekniske problemer i det siste. Og da mener jeg ikke mentalt med å tenke sånn teknologisk. For de aller første videoene jeg la ut på YouTube, det kom fra en fantastisk laptop jeg hadde. Som jeg ødelagt, og som jeg enda ikke har fått tilbake fra reparasjon, så fikk jeg meg en sånn reserve-PC som er helt på... Den der var helt latterlig. Jeg har prøvd å lage noen Let's Play i det siste med Surgeon Simulator og... Herregud, dette spillet er dårlig. SimCity og The Guild. Jo, det var The Guild 2 også. Men det funker ikke, det bare lagger, og lyden vil ikke tas opp lenger, og det er bare utrolig frustrerende. Så jeg gikk nå til en god venn av meg som heter Kåre, og la meg da bare si han er ganske kul på håret. Nei, nå må vi slutte, folkens. Jeg gikk til Kåre og sa, du har en veldig fin Mac. Da sa han, ja, det har jeg. Da sa jeg, ja, det har du, Kåre. Ja, det har jeg, Anders. Er det noe du prøver å få frem her? Og sier jeg, ja, du vet noe, den YouTube-kontoen min. Å nei, ikke fortsett nå, Anders. Du får ikke lov. Får ikke lov til hva da? Jeg har ikke lyst til å låne bort denne PC-en. Mac-en, mener jeg. Men kom igjen da. Vær litt G. Og så går det liksom frem og tilbake da, og så ender det med at jeg får lov til å låne den. Og det synes jeg er veldig koselig, så Kåre, hvis du ser på denne filmen, tusen takk, tusen takk. Dette drittspillet her, det kan jeg takke Kåre, nei, det er jo ikke han som har laget det da, men at jeg sitter og tar det opp. Det kan jeg takke Kåre for. Det er tusen takk, Kåre. De tre stykkene som kommer til å se denne videoen, de kommer virkelig til å huske navnet ditt, for å si det sånn. Og du er fortsatt velkommen i The Gator Street, for å si det på den måten. Sånn, ellers så lurer det kanskje dere på hva som... Ja, du, Anders Freireal, hvordan går det med sangkarriere nå? Vi har ikke hørt så mange singler fra deg det siste, og det er rett og slett fordi jeg har hatt disse tekniske problemene. Jeg sitter og skriver sanger som en gal muggen potet. Gal muggen potet. Det var da sånn... Ja, ok, de markerer der, men det er tydeligvis ikke der vi skal da. Nei, nå må du jagge meg i det. Det står, ja, ok, jeg ser markeringen. Nå skal vi prøve en gang til. Dette spillet her er ikke løye engang, men det er ikke syv, folkens, det er bare... Skal vi se nå. Ja, nå gikk det plutselig. Å, herregud at jeg valgte dette spillet uten å prøve det først. Jeg beklager, folkens, det visste jeg. Ok, se det fra mitt perspektiv. Du har en person som heter The Big B, som representerer The Ghetto Street. Han er ute på internett og tenker at fansen hans må høre stemmen min igjen, og han ser et spill som heter Gangster Life. Selvfølgelig skal jeg spille det da, og selvfølgelig skal jeg gjøre det blindt. Og selvfølgelig så skal jeg ta det opp også på en PC som jeg har lånt. Mac som jeg har lånt. Og dæven, dette her er dårlig. Nå skal jeg tydeligvis gå og plukke opp kjære... Å, herregud da.
De sier at man ikke skal misbruke... Åh, fytte, Akan. Åh, fytte. Jeg begynner å tenke at gult ikke er kult lenger. Dette her er rett og slett latterlig, folkens. Fytte, Akan. Ja, ja, så vi kjører midt i veien, og jeg hører de splatterlyd. Og de bytter farge, han er grønn, og så... Ja, der ser du, han var grønn, så blir han blå. Dette... Hvis ikke dette spillet her begynner å ta seg opp, så kommer jeg til å... Ja, da kommer jeg til å bare legge dette ut som en del, og vi kommer til å prøve å runde dette her. Det tror jeg ikke jeg orker. Selv om jeg har vin i systemet, så kommer ikke jeg til å gidde å gjøre dette her for å si det på den måten. Nå har jeg glemt... Hva var det jeg snakket om egentlig? Jo, tror jeg. Men jeg skriver sanger som fy, det gjør jeg. Og jeg sender det til Bjarne Breidal. Men skal jeg gi en liten hemmelighet til deg, så er ikke han så utrolig... Ja, engasjert, for å si det på den måten da. Det virker egentlig som det er jeg som er det... Åh, herre, må vi nå gå nå. Det virker som det egentlig er meg som er det store musikktalentet i denne familien. Bare for et par dager siden så sendte jeg han 3 sangtekster. Og den ene har jeg til og med lagd musikken til også. Og den handler jo om han da, så jeg vet nå ikke om han ble fornærmet eller hva som skjedde, men han har ikke gitt meg feedback på den. Da tenker jeg, hva er det som skjer? Skulle ikke vi to bli musikkstjerne og ta over Norge og USA og... Ja, virkelig sette oss selv på kartet da. For jeg tar jo imot feedbacken som dere gir meg. Og jeg har skjønt da at... rasist og fascist, kanskje ikke det var det beste. Var det beste som Anders Breidal kunne tilby dere. Men Honda Golving Veteran har jo veldig mange tomler opp, og ikke så veldig mange ned. Mange og mange. Han har 6 tomler opp og 1 tommel ned. Nesten 250 views, men det er jo en start da, sier jeg til Bjarne. Det virker som han, en ex-sølvgutten, har bare lyst til å gi opp, jeg vet meg ikke. Men vi får nå se, hvis dette... herregud. Jeg beklager, folkens. Dette spillet er virkelig... Jeg får vondt i hodet av dette spillet. Ok. Jeg gidder ikke dette her med. Det er møkkaspill. Sånn. Skal vi se om jeg kan finne frem gode Susi. Skal vi finne sangteksten også? Da. Skal vi se. For det er en sang, skjønner dere, som jeg har skrevet. Som heter Crack House Romance. Og det er jo en skikkelig sånn, det er, ja, på en måte en sånn liten oppmuntrende tone da, på, jeg vil ikke se på det en gang, skal vi se. Sånn, ny fane. Skal vi se, crack. Nei, herre. Skal vi se. Crack House, for det er sikkert ikke alle i Norge som vet hva det er da, men ja, som dere ser så er det ikke så veldig pent da, og Ghetto Street er ikke så veldig pent heller, skal vi, den var jo koselig, skal vi se om jeg finner sangteksten her, skal vi se, Crack House Romance, en av mine mange sanger, her står det. Ja, her ser vi grepen også. Skal vi se. Skal vi se.
Vel, jeg greier ikke å spille og synge samtidig. Jeg burde kanskje ha planlagt dette litt bedre, skal vi se. Crackhouse romance, you know it's true. Crackhouse romance, you know it's true. Jeg greier ikke, folk. Ja, det var en liten smakbit da, så kan jeg kanskje synge litt acapella da. Ja, skal vi se. Crackhouse romance. Nei, dette orker jeg ikke. Crackhouse romance, you know it's true. Nei, uff, folkens. Ja, ok. Jeg har nå i hvert fall skrevet en sang da, og jeg greier ikke å synge og spille samtidig, rett og slett. Kan prøve en gang til da. Stemmen. Ok, jeg beklager, det kan hende det jeg synes er litt morsomt da, men at hele måned, dette er det jeg kaller en løye video. Ja, jeg kan jo... Jeg har nå skrevet en annen sang da, og den handler om Carl og Co, som jeg skrev med en fetter av meg, som ikke er Bjarne Breidahl. Og det kan hende at han blir med på innspillingen av den, neste gang han eller jeg kommer til hverandre, men vi får se hvordan det blir. Det kan hende at jeg tar med en andre fetter av min i stedet, for det kan også bli veldig koselig at jeg får bli introdusert av en større del av min familie. Men nå handler det om Carl og Co, nei... Trolig koselig. Skal vi se om jeg finner den da. Skal vi se. Skal vi se om jeg finner... Carl... Hva har jeg kalt den for noe? Var det Carl Co? Skal vi se. Smakmitt på den også. Veldig koselig, synes jeg i hvert fall det. Jeg vet ikke hvordan dette her kommer til å høres ut som. Nå har jeg snakket her en liten stund da, så vi får rett og slett krysse fingrene og håpe på det beste. Ja. Jeg skjønner det ikke virkelig hvorfor moren min ikke liker gamle, lille gode Susie, men hun har vel sin mening hun også. Da får vi nesten bare ta det, og så sier vi tusen takk, og at dere så på. Jeg hørte, ga en tommel opp, det er jo veldig koselig at jeg legger inn en kommentar. Så det får nå nesten bare være det da. Ha det bra.